Hei, jeg tenkte jeg skulle kjøpe meg en moped eller en scooter. Ja. Var det noe spesielt du hadde sett for deg, eller? Ikke egentlig. Jeg har hørt at Derby er bra og Vespa, men jeg kan egentlig ingenting om det. Ja, det er jo mange gode produsenter. Jeg kan jo nevne Peugeot i tillegg til de du nevnte. Det er de som er markedsledende. Men ja, dette er det vi er inne for øyeblikket. Ser du noe du liker? Nei, jeg vet ikke. Hvor fort går egentlig en scooter? Cirka 45 km i timen. Så mer enn nok til å holde bytrafikken i hvert fall. Hvor stor er motoren da? Nei, på disse scooterne i denne klassen her, så er de på 4 hestekrefter. Ja, og det er nok til i forhold til den farten de skal holde. Ja. Hva med vedlikehold da? Ja, de er veldig forskjellige. De billigste har gjerne en 4-taktsmotor som krever en del vedlikehold, mens totaktene de er litt dyrere i innkjøpspris, men ja, så å si vedlikeholdsfrie. Ja. Er de lette å kjøre? Nei, det er veldig enkelt. Scooterne de har automatgir, så det er bare å fri om nøkkel og trykke på startknappen, så er du i gang. Men ja, jeg vil jo anbefale deg å prøve ut litt på forhånd før du kaster deg ut i trafikken. Ja, ja, og så er det én ting du må tenke på. Hva da? Du må være forberedt på bilister som ikke tenker at de har vikeplikt for scootere. Og de har jo det i forhold til trafikkregler, men det må du egentlig bare glemme når du kommer ut i trafikken. Ja, jeg ser jo du har mange her, men hva er egentlig forskjellen? Nei, det er vel med scooterne som alt annet. Du betaler man litt mer, så får man mer i både kvalitet og utstyr. Og så utgjør jo motoren en forskjell, som sagt. Du kan gå for en billigere løsning som krever en del vedlikehold, eller du kan gå for en litt dyrere som er, ja, så å si vedlikeholdsfri. Mm. Hva koster en sånn her da? Du kan få en ny scooter til en 10.000. De beste koster fra 15.000 oppover. Har du en til 10.000? Ja, det har jeg. Så du bare blir med bort her. Dette her er en hvit lik. Ja, den er jo ganske fin. Hva syns du om den? Jo, den er fin, men dette her er en 4-takter, altså, så den krever jo en del vedlikehold. Men det er jo ganske rimelig. Er ikke det et godt kjøp? Jo, det kan absolutt være et godt kjøp hvis du liker å pusse litt med den og mekke den. Tingen med denne her er at du må sjekke oljen jevnlig. Altså oljenivået i motoren, og i tillegg så har han må ventilet justeres med gjennom mellomrom. Og hvis du skal betale for å gjøre det jevnlig, så vil det jo fort bli like dyrt som en av de andre syklene. Men hva skal du bruke den til? Det er mest fram og tilbake fra skolen. Så mest bykjøring, altså? Ja. Ja, men da skal jeg vise deg denne her. Så bare vi må bort hit. Dette her er en Peugeot Speedfight 3, og det er den mest solgte sykkel i Norge. Ja, den er jo fin. Ja. Så her har han veldig stor lagringsplass. Det er jo veldig praktisk for deg som skal mye frem og tilbake til skolen. Og i tillegg så har han store, fine hjul som gjør at det er veldig behagelig å kjøre. Og så har han veldig sterke frontlykter som kan jo komme godt med på mørke kvelder. Ja. Hva med motoren da? Er det sånn jeg må justere på? Nei. Denne her er så å si vedlikeholdsfri. Det er en sånn moderne totakter som er veldig smidig og fin. Ja, men det er jo praktisk. Ja. Så her ser du, har du en knagg som du kan henge ting på, for eksempel vesken din. Det er også fint. Mm. Hva koster den her? Denne her er 19,990. Det var litt dyrt. Har du en billigere? Ja, det har vi så klart. Den bort her. Dette er en Zoom Jetsport X. Den er jo også en nydelig sykkel. Har veldig mange av de samme fordelene som Speedfighten. Men 5000 kroner er billigere. Hvis den har samme fordelene, hvorfor er den så mye billigere da? Ja, det har vel med at denne modellen her er ikke like kjent som Peugeoten, så de kan sikkert ta litt mer for produktene sine på grunn av navnet og den tryggheten det gir, siden de er markedsledere. Men det er en veldig flott sykkel dette her også. Men den er kanskje ikke like kul å se på, det vet ikke jeg. Men den har i hvert fall stor bagasjeplass som Peugeoten, og store flotte hjul som gjør den behagelig å kjøre. Og den er også denne knaggen som man kan henge ting på, det er jo praktisk. Så dette er også en sånn totaktsmotor, så det er egentlig bare å fylle på bensin og komme deg ut i trafikken. Så du mener dette her er et bra kjøp for meg? Det er jeg helt sikker på. Du vil kanskje prøve den? Ja. Ja. Da skal jeg bare ut og hente en hjelm, så kan vi gå ut og se på den. Ja. Yes.